Vi besøker en norsk glødelampefabrikk. Geniet Edison var den som gjorde den elektriske belysning til virkelighet. I 1878 demonstrerte han sin første lampe, men det var lite holdbar. Den 21. oktober 1879 lyktes forsøkene. Edison benyttet for trådene blant annet forkullet bambus, bomull og cellulose. På Paris-utstillingen 1881 hadde han et lysanlegg med 1200 lamper. Virkelig effektive ble lampene først da man gikk over til tråder av metall. Efter å ha forsøkt flere metaller, blant annet tantal og osmium, er man siden 1906 blitt stående ved wolfram. Den hele nytte og glede ved lyset får man først ved å bringe det under kultur. Det å øve lyskultur går ut på å oppnå en belysning som er mest mulig økonomisk, sunn for øyet, behagelig og vakker. Innvendige materte lamper gir jevnere og bløtere lys enn klare. Ved materingen tapes nesten intet lys. Normene bestemmer standardlampene for 2 levetider, 1000 og 2500 timer. De første har større lysutbytte enn de siste. Et meget betydningsfullt møte mellom lærere, lærerinner og hirdmenn er blitt holdt i Oslo. Lærer Marius Valaker ønsket alle vel møtt. Stabssjef Sæther talte om hirden og den nye oppdragelse av ungdommen. Han sa blant annet: «Barna skal vies til den kamp som må til for at det nordiske blod skal leve, og dette er den nye tids første oppgave.» Statsråd Skanke var annen taler. Skolen må nå gjenopprette likevekten mellom kropp, sjel og intellekt. Målet må bli å skape en rasemessig idealtype. Til læreren og lærerskolen ville bli stilt nye krav. Til slutt talte statsråd Lunde om den politiske situasjonen. Statsråden poengterte at vi må være klar over vårt folks mål, og det er dette som må danne grunnlaget for oppdragelsen. Innsamlingen av sopp er nå et mer aktuelt spørsmål enn noen gang før. Publikum er imidlertid tilbakeholdende både med hensyn til å kjøpe sopp og selv samle sopp fordi de er redde for soppforgifting. For å fjerne all fare for dette har myndighetene gått til en hel omlegging av soppkontrollen. Det er nå bestemt at all sopp som omsettes i Oslo skal soppkontrolleres, mens det tidligere bare var torvførte varer som ble kontrollert. Tilførselen til soppkontrollen øker for hver dag, og ca. 150 kilo sopp per dag er torvført i den siste tid. Dyktighet i husflid og kunsthåndverk har fulgt det norske folk fra gammel tid. Hjemmearbeid har alltid vært et viktig faktor i den norske bondens liv og virke, og hatt et sterkt stedegent særpreg, ofte av høy kunstnerisk verdi. I pakt med nasjonal fornyelse på andre områder begynner et bevisst arbeid for å vekke til live og bevare den gamle husflid i Norges bygder. Norges husflid- og husindustrilag, som nå er 30 år gammel, består for tiden av 33 direkte tilsluttede lag og institusjoner i ca. 400 lokallag. Organisasjonens medlemmer har 20 husflidsutsalg og 3 angrokontorer. Omsetningen gjennom disse var i 1939 2.765.630 kroner. I 30 år har organisasjonen ansatt husflid- og husindustrivarer for omkring 50 millioner kroner. Den samlede norske husflidproduksjonen til selvhjelp og salg antas å ha en verdi av 45–50 millioner kroner årlig. De moderne husmorskoler er et ledd i kampen for bevisst å innprente husmødrene nødvendigheten av riktig sammensatt kosthold. Derfor er den teoretiske undervisning like viktig som den praktiske. Uten kjennskap til stoffenes sammensetning kan man ikke lage mat som tilfredsstiller vårt daglige behov, spesielt nå med vanskelig tilgang på enkelte råstoffer
er det enda viktigere enn ellers at husmødrene grundig kjenner næringsverdiene hos de enkelte stoffer. Men tilberedningen er ikke nok. Også oppbevaringen og konserveringen offres en bred plass, og den hygieniske side av saken blir det tatt ikke minst hensyn til. Husmorskolen er overfylte for tiden. Tilgangen av elever er stadig stigende. Med Nasjonal Samlings fører, Vidkun Quisling som æresgjest, ble sommerlekene avsluttet i Drammen. Det var en strålende manifestasjon av sunn og viljesterk ungdom som i sine vakre idrettsdrakter defilerte forbi sin fører. Betagende var det å se de unges taktfaste kolonner, og håp ga det om en stor fremtid for landet vårt når disse en gang skal overta ledelsen her hjemme. Tribunene var fullsatt, og rundt banen på alle høyder og jorder var det sort med mennesker. Lavt anslått kan sikkert tilskuermengden settes til 7-8 000. På ærestribunen sås blant andre Nasjonal Samlings fører Vidkun Quisling, statsråd Lunde, statsråd Jonas Lie, fungerende statsråd generalsekretær Fuglesang og statsråd Hustad. Et resumé viser at det står meget godt til med norsk idrett. Det viktigste for en idrettsbevegelse, rekrutteringen, er i orden, og da er det ingen fare på ferde. Mange avgjorte talenter har i disse dagene dukket opp, og vil med instruksjon og trening kunne nå meget langt, og med glans føre norsk idrett videre. Ennå er det bare råmateriale, men beste sort sådan. Det var emner med store utviklingsmuligheter, og navner en bør notere seg i norsk idrett. Kultur- og folkeopplysningsdepartementet har tatt til en interessant og tankevekkende utstilling som har fått betegnelsen Normannafolket, og som vil åpne den 6. september. Norsk innsats på de forskjellige områder i verden, fra vikingeferdene og de norske statsdannelser i Vesterhavet og på de britiske øyer, våre fangstfolksvirke, norske kolonister, vår sjøfarten i denne tidene, våre store oppdagelsesreisene, alle disse ulike utslag av norsk innsats for kulturen i andre land, er på utstillingen søkt gitt en gruppevis og oversiktlig inndeling. Et nytt skoleår er begynt med nye forventninger og håp. Norge vil oppdra ungdommen, ikke til kamp for seg selv og egen fordel, men til kamp for sin fører, folk og land. Det skal være seg sitt ansvar bevisst, og vite sin plikt og plass i det nye Europa som skal stige frem når de bolsjevistiske tendenser er bekjempet. En koloni til landet lagt, hvor før støvmarkene lå øde og brakk, veier nu rike kornmengder over store vidder og skaffer mat og arbeide til mange hundre mennesker. Vi besøker nybrukene på Vamsfeltet i Årnes på Romerike. I 1923 begynte man å bryte støvmarkene. Arbeidet ble påbegynt som nødsarbeider. Nå har man 14 bruk på hver 100 mål innmark. Skurene er i full gang. Hele familien deltar i åndarbeidet, og så moderne redskaper som en silo til nedlegging av høy er også i bruk. På Eidsvolls plass i Oslo er nå åpnet en utstilling av flere slags sovjetrussiske våpen som de tyske tropper har stillet til disposisjon av sitt uoverskuelige krigsbytte. Den 6. august ble tallene oppgitt i 4 særmeldinger fra det tyske hovedkvarter,
Men nå er jo tallene steget betraktelig. 13.145 panservogner, 10.388 kanoner, 9.082 flymaskiner og 895 000 fanger. Oslo-befolkningens sterke interesse viste seg allerede fra den dag monteringen begynte. Senere vil utstillingen komme til andre store norske byer.